Dere begynner. Hallo og god ettermiddag. Velkommen til et lite mini-webinar her i regi av Helsefondet og Juvel. Fokus i dag vil jo være på Vimo, den digitale plattformen vi har laget sammen med Juvel i forhold til sosial ferdighetstrening for barn og unge med autisme. Men også for øvrig i forhold til andre barn og unge som har vansker i forhold til det sosiale. Men for å presentere oss, altså det er da Siv Maria Jord. Ja, og Ingeborg Halvorsen, og vi jobber begge to i habiliteringsavdelingen her i Helsefondet i Helse Vest. Ja. Og det er veldig spennende for oss nå at hele landet, eller ganske mange fra hele landet, er med oss i dag. Men i alle fall, det som jeg tenker, vi har kun en time på oss i dag. Tre kvarter er satt av til litt, hva skal du si, teoretisk gjennomgang som vi skal presentere. Og siste kvarteret vil bli til disposisjon for spørsmål. Så vi oppfordrer dere alle til å stille spørsmål, både til det vi konkret snakker om i dag, men også hvis det er ting generelt i forhold til Vimo og den digitale plattformen. Ja. Yes, jeg tror vi har sagt sånn sett innledningsvis det viktigste nå. Ja. Men i alle fall, det vi har valgt å fokusere på i dag, da, det er altså det hele handler jo om det med sosial ferdighetstrening, fordi at en tenker, eller vi vet jo at barn og unge med autisme har en medfødt vanske som gjør at det sosiale og det kommunikative blir berørt. Og i den anledning, og vi tenker jo også, og mange med oss tenker at da må vi også hjelpe og støtte disse ungene med å få ferdigheter for å kunne samhandle på en på sammen med jamgamle, sant? Altså at de får innpass, eller hva skal du si, at de har muligheten til å samhandle med sine jamgamle. Norge, ikke minst det der man kunne kommunisere når man på en måte havner i disse stressede situasjonene som de ofte opplever i løpet av en hverdag da. Og det er det som på en måte skal være litt målet vår i dag, er hvordan på en måte kan vi sette alt i en plan, og hvordan kan vi på en måte sette inn tiltak på alle områdene da, for dette er noe må kanskje vi som er rundt gjør i forhold til miljøtilrettelegging og tilpassing, og noe må vi kanskje lære at han eller hun skal gjøre for å kunne kommunisere lettere når situasjoner blir vanskelig. Så det er litt det som er tema i dag, og hvordan kan man på en måte få det satt inn i et system. Ja. Ja, så vi vil ikke gå så veldig inn på de ulike teknikkene som ligger inne i Vimo i dag. Det som vi vil fokusere på, og det er det litt sånn, jeg håper å si, titelen sier også, som vi nå fant på, var litt det der først må du forstå meg, så kan du hjelpe meg. For det handler jo litt om at når vi skal hjelpe andre, så er det noe med å få fram i størst mulig og best mulig grad hvor er det skoen trykker. Og så er det noe med å altså det med gå og høre med barnet selv, hva er det som er viktig for deg. For ellers som sikkert mange av dere som er med her i dag, dere kjenner jo til at vi sitter på diverse møter og både foreldre, skole, PPT, habilitering, BUP og så videre og så videre. Og så er det noe med hvor er barnet oppi det hele her. Altså vi sitter der og kartlegger og vi drøfter og vi bestemmer, men hvor er barnet oppi det hele. Så derfor litt titelen, først må du forstå meg, så kan du hjelpe meg. Ja, men det som er da, er at bare helt kort si litt om dette med autisme og vansken eller utfordringene eller symptomene som ligger i diagnosen der da. Det er jo det at det sosiale er blant annet en av grunnvanskene til elever med autisme. Og den inkluderer jo da, som vi vet, dette med å ta initiativ til interaksjon med sine jamgamle. Det å holde ved like en relasjon eller en interaksjon. Dette med perspektivtaking. Det å kunne sette seg inn i andre sine følelser, handlinger og adferd.
og det viser interesse for andre og andre sine interesser. Og dette er jo på en måte, dette er jo ganske svært egentlig. Mm. Altså, for det er jo det vi holder på med, vi mennesker oss imellom, mm. Og samhandler med hverandre på ulike nivå og ulike måter. Mm. Så da handler det jo også om å ha kunnskap og ferdighetene til å kunne på en måte gjøre dette her da, og at den får så gode opplevelser som mulig. Både den som har diagnosen og hoppsi motparten, for å si det sånn. Mm. Ja. Ja, så sosial ferdighetstrening tenker vi da en helt essensiell komponent i utdanningsprogrammet for elever med autisme. Og det burde være fokus i alle naturlige settinger i løpet av en dag. Altså ikke bare type trening som vi altså avgrenser treningstimer eller i løpet av en dag, men at vi hele veien på en måte fokuserer på å støtte ungene i forhold til hvordan kan vi hjelpe dem til å komme inn i en interaksjon med andre. Det er jo det som er at jeg kan jo bruke alle settinger i løpet av en skolehverdag til sosial trening. Sant? Altså, en kan bruke det i forhold til når en har gruppearbeid i fag. Ja. En kan bruke det i friminutt. En kan bruke det i alle typer overganger. Sant? Ja. Altså, og, fordi at sosiale ferdigheter bruker vi jo hele veien. Om du skal så spørre om hjelp, om du skal starte en samtale, om du skal prøve om noe er vanskelig, om du skal klare å akseptere et nei hvis ikke du får lov til å gjøre akkurat det du hadde lyst til der og da. Så det er noe med å kunne, hvis en har fokus på det, så kan en trene på sosiale ferdigheter i alle settinger i løpet av en hverdag og en skolehverdag, og det er på en måte det som på en måte er sånn som er anbefalt, og sånn spesielt han Lee A. Wilkinson har skrevet veldig sånne samlebøker i forhold til hva som er evidens på i forhold til tiltak og barn og unge med autisme, så er det det at alle disse typer overgangene, så bør en på en måte ha fokus på hva kan han lære i denne situasjonen, eller hva eventuelt mangler han eller hun i denne situasjonen som en kan lære han, sånn at denne situasjonen blir lettere for han i en annen gang. Mm. Og så når du det, nå sier det, holdt jeg på å si, så tenker jeg at det høres jo kanskje litt overveldende ut, det vi sier nå, sant? Altså hele veien så trener på sosiale ferdigheter, men vi mener det. Men ja, samtidig så må vi også altså, hver og en unge er unik, sant? Altså, igjen, dette her med individet, og hva er det du har behov for, sant? Mm. Sånn at, for noen av de ungene vi møter i det daglige, altså, de er veldig fokusert på å være sammen med andre, og ønsker det inderlig, sant? Mm. Og, mens andre igjen er gjerne litt mer avmålt, trådte på seg, eller trenger mer tid for seg selv, og har ikke det store behovet. Så der igjen må vi være fleksible i vår tankegang. Ja, så, men i alle fall da, dersom på en måte barn eller et menneske da generelt sånn sett har vansker, så kan det sosiale vansker, så kan det på en måte resultere i dårligere akademiske resultat, isolasjon og avvisning fra medelever. Ja, i verste fall. Og sosiale vansker gjør det mer utfordrende å etablere relasjon til andre, noe som igjen øker faren for type tilleggslidelser som angst og depresjon. Og det ser vi gang på gang, altså når vi snakker med ungene, at det er, altså vi ser jo, det vi ser jo veldig tydelig i som jeg sier, på mellomtrinnet, 4. og 5. klasse, så begynner det, som jeg sier. For da på en måte vokser de andre ungene fra de sosialt sett, og de henger igjen gjerne sosialt, og opplever og erfarer seg selv mer i forhold til andre, og så kommer opp til både angsten og depresjon, fordi de klarer ikke, de får det ikke til. Ja, så det er viktig å jobbe med dette her, med det sosiale, tenker vi. Og det er jo derfor vi tenker det, at det, selv om en kanskje ikke har det sosiale behovet, har ikke den sosiale interessen, så tenker vi at det skal en på en måte ha respekt for, men samtidig så går det jo an til å ha litt fokus på det, gi litt veiledning og kunnskap om det, sånn at den gangen de ønsker å bruke ferdighetene, den gangen de ønsker å ha kontakt med noen, så har de i hvert fall det i bagasjen sitt. Det er nettopp det. Så hvorfor trene på sosiale ferdigheter da? For eleven din da har kanskje redusert evne til å bli engasjert i andre sine interesser, følelser og aktiviteter, og det tenker jeg er jo litt viktig i samspill med medelever, at den faktisk også vise engasjement i forhold til andre sine interesser, ikke bare å si, ønske å prate om sine ting eller på en måte gi uttrykk for sine følelser eller holde på med sine aktiviteter. For da er det vanskelig å opprettholde et vennskap, tenker jeg. Og det med vansker med å tilpasse adferden sin til den situasjonen er, altså det å kunne lese hvilken situasjon er i, hvordan skal jeg tilpasse adferden min der da.
Ja, de kan virke litt lite motiverte til å leke med hjemgamle, men det henger jo gjerne sammen med at de ikke har ferdighetene. Mm. At de ikke vet helt hvordan de skal spørre om å få være med i leke, eller ikke vet helt reglene i den leken, og så på en måte gir de litt opp, og så trekker de seg. Og det er det vi må finne litt ut av, for av og til så kan man kanskje gå i den fellen at vi tenker, ja, men han vil være alene, han har ikke så veldig behov for å være sammen med de andre. Mm. Men så kan det hende at han mangler ferdigheter. Men så andre ganger så tenker man, han trenger ferdigheter for å komme seg inn i lek med andre. Mm. Og så tar vi den vrien, og så tenker jeg, nei, men jeg vil jo være alene. Så det der så er det så viktig med å få på en måte barnets perspektiv også, fordi at det kan være begge ulike årsaker som opprettholder at han står der, men vi må finne den rette. Nettopp. Ja, og så dette med vansker med å takle overganger, det er jo, kjenner dere helt sikkert igjen, altså fra en aktivitet til en annen, fra en time til en annen, fra friminutt til timen, og så videre, og så videre. Hvor gjerne det blir litt oppstopp, at de har ikke nok informasjon om hva som skal skje gjerne, og ja. Mm. Ja. Men dersom en da fokuserer på det med sosiale ferdigheter, og gir de den kunnskapen, så er det noe med at det kan erstatte type uønsket adferd, eller på en måte uhensiktsmessig adferd, for å si det sånn. Du gir de en alternativ adferd. Mm. Og du kan hjelpe han med å etablere og holde på venner, på kjærester, og ikke minst dette med jobbsammenheng, det å være sammen med kollegaer på jobb etter hvert, eller studiekammerater. Det kan redusere stressfaktorene hans. Altså, klart får de vett i litt mer hva de skal gjøre i ulike sosiale situasjoner, så vil jo det kunne dempe stresset, sant? Altså, eller hvis de har flere strategier til å håndtere sosiale situasjoner. Sant? Nettopp, ja. Litt fleksibilitet der på en måte, ja. Og det kan hjelpe ham med å forstå det sosiale samspillet rundt ham, på en måte hvorfor gjør og sier mennesker det de gjør i de ulike situasjonene han er oppi. Og han kan hjelpe ham med å fungere bedre i sosiale settinger, ja, som fritid, skole, jobb, og det også med seksuell helse. Altså det er faktisk en del sosiale ferdigheter du skal ha for å kunne ha en god seksuell helse sammen med andre. Mm. Så det er faktisk veldig mange områder i livet som det er viktig å inneha på en måte gode sosiale ferdigheter. Da. Mm. Ja. Ja, og så er det jo litt tankegangen da, som på en måte gjerne vi opplever hos mennesker med autisme. Og det med altså utfordrende adferd hos elever med autisme er ofte det som er mest stressende, både for ungene selv, gjerne personell i skolen, barnehage og så videre, og i arbeid, arbeidsgivere for eksempel, og hos foreldre. Og den beste tilnærmingen på utfordrende adferd er det å ha fokus på å forsterke frem alternativ positiv adferd, fremfor å type gi konsekvenser. For det vi må tenke at, som jeg sier, at alle barn, det er ingen unger som gjør ting som er dumt eller uhensiktsmessig, eller for å såre andre, gjør ting for å såre andre. Det ligger alltid noe bak. Mm. Og det kan være mangel på ferdigheter, det kan være mangel på tilrettelegging i hverdagen. Det er en grunn. Mm. Men de har på en måte tillært seg en måte å kommunisere på, for det handler jo om kommunikasjon, som gjør at de havner opp i situasjoner som blir vanskelig både for de selv og andre. Da. Mm. Så i stedet for å gi konsekvenser, kan fokuset være å lære elevene, lære elevene i sosial kommunikativ ferdighet, ja, og på å tilpasse miljøet, som igjen kan redusere stress. Mm. For stress er jo et kjempestort stikkord i forhold til mennesker med autisme, men også generelt til mennesker som strever på et eller annet vis med det sosiale. Mm. Ja. Det handler om på en måte å gjøre elevene kompetente til å håndtere de situasjonene som på en måte vi krever av dem. Og det å sikre oss at de før en på en måte går inn i, sånn som Jed Baker sier, du skal ikke gå inn i en maktkamp med barn med autisme før du har sikret deg at du har tilrettelagt godt nok, og du har gitt det barnet, de ferdighetene og strategiene han trenger for å mestre den situasjonen. Da kan en gå inn og så prøve å motivere og stå på det, men ikke før du har sikret at faktisk barnet er kompetent. Du skal være trygg på det. Ja. Så hva kan en gjøre? For eksempel, det en kan gjøre er å legge til rette i klasserommet og redusere tilpasse instruksjoner og faglige krav, for eksempel. Kan resultere i positiv adferd hos eleven, fordi vi reduserer triggerne og situasjoner som kan føre til stress. Ja.
Og vi kan gi eleven opplæring i effektiv sosial interaksjon og kommunikasjon, slik at han får strategier for å håndtere det som er vanskelig. Og det å forklare, modellere og spille ut passende interaksjonsferdigheter, ja. For eksempel lære eleven å be om hjelp, og det er jo en kjempeviktig ferdighet. Senest i går så hadde jeg en ungdom på 17 år som synes det er veldig vanskelig å gi, eller be om hjelp. Kjempeviktig, og det, altså, for henne så er det på en måte mye stress i hverdagen fordi hun har vansker med å be om hjelp. Eller å inngå et kompromiss i forhold til oppgavemengde, for eksempel. At ikke læreren alltid nødvendigvis trenger å stå på sitt, men at den kan gå inn i en dialog og forhandle litt om mengden, for eksempel. Ja. Ja, så Jed Baker, ja. Dere har vel sikkert hørt om han da, men det er jo han vi bygger hele Vimo på. Det er hans manual. Ja, mye av det. Vi har tilført mer andre ting etter hvert år, men det er jo han som er på en måte grunnpilaren i Vimo, den digitale plattformen, med den metodeboken hans, Social Skills Training. Og han sier at situasjoner der eleven med autisme kan vise utfordrende adferd, kan bli kategorisert grovt sett i disse kategoriene da, på en måte. Og det ene er jo det med krav. Når eleven må gjøre en vanskelig oppgave på skolen eller hjemme, når han må være med i en ny sosial situasjon, når han må takle vanskelige sensoriske utfordringer, høy lyd og ny mat og så videre. Det kan være type ventesituasjoner, og det kan det jo fort bli en del av i løpet av en dag. Når eleven ikke får det som han vil med en gang, eller at han ikke får det som han vil, eller at han må stoppe med en attraktiv aktivitet, for eksempel. Og så kan det være det med truing av selvbildet ditt, når en situasjon får eleven til å føle seg brudd eller flau, og det vet vi at mange av våre barn kjenner på. Fordi at mange av dem kjenner på at de gjerne ikke alltid får ting til, eller ting er vanskelig for dem, og da når de får mye oppmerksomhet på dette her da, så legger de også merke til, eller de kjenner på den der følelsen av at andre observerer de på en måte, og ja, så det går på selvbildet da. Jeg hadde en som sa til meg her en dagen at jeg vil heller la være å gjøre en vanskelig oppgave og sikre at jeg ikke har feilet enn å prøve å så feile, for det handler på en måte om å verne mitt altså selvbilde. Jeg vil heller nekte å gjøre oppgaven og ikke få på en måte bevist for meg selv at jeg ikke får det til, eller bevist for andre. Ja. Også når han taper i et spill, for eksempel, og gjør feil, eller blir kritisert, eller blir ertet, som går alle disse tingene på det med selvbildet da. Og så er det på en måte dette med umøtt oppmerksomhet. Når andre nekter, at han ikke får til det sosiale samspillet da, med andre, og hvis han opplever at han er sjalu på andre, eller når han er redd for å være alene, eller bli alene. Ja. Så dette er på en måte situasjoner, og dette er jo ting en kan oppleve ganske mye av i løpet av en dag. Og hvis du da mangler ferdigheter, eller ikke det er miljøet tilrettelagt godt nok for deg, så skjønner vi jo at det kan fort bli vanskelig og tungt i hverdagen. Ja, så det vi sier da er på en måte først må du forstå meg, og så kan du hjelpe meg. Ja, og i det tenker vi, og der ligger det, altså en ting er å få kompetanse og informasjon og innføring i diagnosen. Ja, enten om det er autisme, ADHD, Tourette eller hva det måtte være. Og så er det på en måte, hvordan kan en gå videre inn og hjelpe til, og da må en gjerne gå inn i en mer type kartlegging med barnet og med de rundt deg for å finne mer ut av eksakt hva er det, hvor er det skoen trykker og hva kan vi gjøre. Så det vi vil si litt om nå er type kartleggingsskjema som vi har i Vimo, og det som vi kaller for en adferdsplan eller en framdriftsplan i forhold til hvordan vi skal jobbe med det sosiale da. Men jeg vil bare helt kort nevne, det finnes jo masse, en ting er det som ligger i Vimo, men vi har jo noe som heter IVA, som er jo utarbeidet av Ellen Kleven og Unni Andersen. De jobbet tidligere i Statped Vest,
Men nå kan du vel få det via spisskompetansesenter. Det er jo et kartleggingsverktøy som går, eller som vil ha fram elevens synspunkt på hva en god skolehverdag er. Ja. Så det kan vi anbefale på det sterkeste. Jeg må bare nevne helt kort her. Vi hadde jo han en gutt med ADHD og Asperger. Han gikk i 9. klasse. Og så presenterte vi Ivars foran og la fram brikkene. Og så begynte han å jobbe. Og la ut, for, ja, for hvis dere kjenner til det, så er det en sånn trekant med nivåer, hvor eleven skal på en måte plassere et utsagn, mm-hmm. om det er på en måte lett eller vanskelig da, på et vis. Og så når han var ferdig, så slo han knyttenøven i bordet, og så sa han, dette var det kjekkeste og beste verktøy han hadde vært borte i. For det var så konkret og strukturert. Ja. Men i alle fall, Jed Baker sitt kartleggingsskjema, i forhold til sosiale ferdigheter, det ligger jo i Vimo. Og samme gjør dette med kartlegging av eleven, altså på en liten sånn intervju med eleven. Mm. Som vi prøver å lage til, men det er jo ikke helt sånn ferdig. Vi jobber liksom litt med det. Ja. Men det som på en måte har fått litt sånn tilbakemeldinger fra noen lærere, er jo det at i begynnelsen så var i hvert fall det kartleggingsskjemaet litt for abstrakt, litt nye ja. Spørsmål. Som gjorde at elevene har hatt en tendens å svare veldig bokstavlig og konkret og kort på spørsmålet, og der han kanskje ikke har helt fått ut av det helt det kanskje som var vår intensjon da. Ja. Så nå har vi lagt inn litt sånne flere underpunkter så de kan krysse av, og så en kan drøfte i lag med eleven, så en kanskje får mer tap på hva som er utfordrende i akkurat den situasjonen som kanskje en ønsker å kartlegge da. Ja, og der er vi veldig mottagelige, eller vi ønsker gjerne tilbakemeldinger fra dere der ute også, om, det, om vi kan bli enda mer konkret i det kartleggingsverktøyet der. Så det er ikke ferdig, men vi jobber med det, jevnt og trutt. Og så er det det med kartlegging av trigger, og det med, da mener, med det mener vi på en måte litt sånne ting i miljøet som på en måte kan utløse en type adferd hos barnet da, på en måte. Og målet med det kartlegging og triggerer er at det skal falle seg kanskje pittelitt naturlig hva for en type miljøtilrettelegging man legger til rette hvis en krysser av på en av triggerne der. Men det skal vi vise litt når vi går inn i en sånn case i Vimo etterpå. Men at det kanskje det kan, kan gi egentlig gode føringer på hva en kunne gjort annerledes i miljøet da. Ja. Og så har vi det vi kaller for fakkanalyse, eller altså det står for foranledning, adferd og konsekvens, altså at vi når vi opplever en adferd, så er det å gå inn og analysere litt, hva er det som skjer i forkant av adferden, hva er adferden, og hva er konsekvensen, og så det å gå inn og analysere og finne ut, er det et mønster her, og er det noe vi da kan endre på der, for at, eller hva er det som opprettholder adferden da, for å si det sånn. Og så har vi noe som heter What Are They Thinking, som er en type billedserie som vi kan bruke også, som er bilder av mennesker i ulike sosiale settinger, hvor vi kan bruke det også som en type kartlegging og analyseverktøy for å finne ut av hvor er det skoen trykker hos akkurat det barnet. Jeg må si at jeg har brukt de bildene mest for oss å få litt informasjon om hvor det barnet eller den ungdommen har det sosiale fokuset da. Altså hvis du viser dem et bilde av en sosial situasjon, så på en måte hva skjer her, hva føler de og da finner du på en måte ut hvordan de på en måte analyserer og forstår de sosiale situasjonene som de kom i, og det kan jo ofte gi veldig nyttig informasjon om hvordan de tolker verden. Også på høyre siden her så har dere en type på en måte ulike verktøy også som man kan bruke i samtalen med eleven, altså det altså, en ting er samtale med eleven at du setter deg ned og prater med han. Heispillet er det sikkert mange som kjenner til, som handler om følelser og ulike situasjoner. Kattkassen er jo også et samtaleverktøy for å hjelpe til å konkretisere og visualisere i forhold til det man prater om. Videoer av ulikt slag, og ikke minst våre som ligger i Vimo, men det kan være andre videoer også som vi kan prate utifra for å prøve å analysere hvordan er det barnet tenker om den situasjonen og så videre. Tegneseriesamtaler, pluss minusskjema, aktøren også er jo et veldig godt verktøy. Men vi går ikke noe nærmere inn på det nå, for nå ser jeg tiden den raser fra seg. men i alle fall kartlegging. Og når vi da har kartlagt, så er det noe med at vi tenker at det å jobbe litt strukturert og sett det vi har kommet frem til opp i en plan på en måte, og da kan det være hva er det, hvilke triggere er det som skal endres, hvilke ferdigheter er det vi skal jobbe med, hvordan skal vi forsterke, belønne, motivere frem den ferdigheten, for dette er jo vanskelige ting, så hvordan skal vi motivere dem, og så er det på en måte dette med
ta en vurdering av biologiske eller fysiske faktorer også, som kan spille inn på adferd. Mm. Altså alt fra søvn, mat, vondter, holdt jeg på å si, altså smerte og så videre og så videre. Det er jo det som på en måte de sier for å på en måte sette inn ganske gode passende tiltak. Da, så må du på en måte finne triggerne, finne ut av funksjonen, altså hva er det på en måte barnet prøver å kommunisere, og lære inn en ny ferdighet. Nettopp, ja. Så det är på en måte dette her atferdsplanen, den vi ska gå igenom på en måte disse punktene her nå, vi ska visa dig hur du kan sätta det i system i ett VIMO, men det handlar om att det först måste ändra triggerna, lära en färdighet, förstärka fram färdigheten, men å ta hänsyn till de biologiska fysiska faktorerna. Ja. Så det är ja, så det att lägga en god plan som man kan jobba utifrån som både föräldrar, barn och lärare eventuellt och andra har att förhålla sig till då att den är samkört det. Ja, og det med endre triggere, altså det handler på en måte da litt om miljøtilrettelegging. Hvordan kan vi altså endre triggerne, gjøre det mindre sannsynlig at den uønskede adferden skjer i fremtiden? Det å ta utgangspunkt i kartleggingen av triggere til eleven med autisme. For å finne, det, og med det tenker vi det at for å på en måte kunne endre triggerene, så må du sette inn en type miljøtilrettelegging. Og for å finne ut av hva for en type miljøtilrettelegging som det behov for i akkurat denne situasjonen, så kan en ta utgangspunkt i den kartleggingsskjema av triggere dersom en ønsker å bruke det i VIMO. Da. Så er det på en måte litt av der en så står her, de situasjonene som som Jed Baker da i hvert fall tenker at som man kan endre på i en situasjon er jo for det første den sensoriske stimuleringen, sant? Altså det at man kan redusere lys og lyd og lukt og smak og det at folk kommer borti som kanskje kan stresse de og gjøre at det kanskje de takler for eksempel overganger dårligere eller at det vanskeligere for de å jobbe med oppgaver og så det selvfølgelig timing av situasjonen, det der med å endre tidspunktet når du gir et krav, sant? Altså, jeg har blant annet en som ikke fungerer på en måte de 20 minutterne før lunsj, sant? Og det har på en måte hun miljøarbeider bare funnet ut at ok, da gir jeg han ikke noen krav, da får han lov til å jobbe ferdig med det han eventuelt har begynt med, men ikke noe mer før det, sant? For der ser du at han må på en måte ha maten innenfor eventuelt noen nye krav kommer der. Så det der med timingen, hvor tid stiller med kravet, var det på en måte på en passende tidspunkt akkurat nå. Ja. Og så er det det med å tilpasse oppgavene da. Altså det gjør med å gjøre oppgavene lettere og gjøre de kortere. Eventuelt gå inn og gå kompromis. Nå kan jeg skrive litt, og så skriver du litt videre. Eller at det lærer deg å inngå et kompromis. Sant? Altså dette synes jeg ble for mye, så kan vi korte det inn på et eller annet vis. Eller at den bruker type oppgavestrukturer. Og, ja, og det kommer jo litt sånn i forhold til den visuelle støtten. Sant? Altså det med å kunne bruke bilder og tekst for å visualisere oppgavene. Og eventuelt som også som en påminning. Og det kan også være en påminning om for eksempel å bruke en sosial ferdighet i forhold til det med å spørre om hjelp. Så altså, disse fire punktene tenken at den kan endre på i forhold til det med triggere. Det sensoriske, timingen, tilpassningen og den visuelle støtten. Yes, ja, og da har vi dette kartleggingsskjemaet, altså et, ja, nå har vi det med kartlegging med eleven, ja, det var det første, og som Siv sa litt her i sted, så er ikke det helt ferdig enda, vi er ikke helt fornøyde enda, men det er i hvert fall en start, hvor vi på en måte har en del spørsmål som vi stiller eleven da, litt sånn generelt om hvordan han har det, hva han trives med, hva han mestrer og så videre, og så går vi mer og mer inn på litt sosiale situasjoner og sånne ting. Ja. Men her ønsker vi gjerne innspill hvis dere har gode spørsmålstillinger, eller på en måte, ja, ting, altså måter å få fram hva barnet selv tenker der da. Og så er det dette med et annet kartleggingsverktøy da, inn i VIMO, er det med kartlegging av triggere, og der er det jo delt inn i ulike... Det er delt inn i egentlig de mest generelle stressfaktorene til barneautisme, ja. Sant? Fordi at en tenker jo ofte at det er mye stress i situasjoner som gjør at ting kan... kan bli litt vanskelig, og derfor er han delt inn i disse her... ofte disse klassiske stressfaktorene som motorisk, det med sosialt, kommunikativt, persepsjonsvansker... Det er for eksempel med lek, og det med venner, og det med rigiditet, og det med planlig organisering. Altså, vi lagt noen underpunkter under der da, i forhold til om, tenker dere at han trenger en plan på det, eller en plan på det. Men vi skal gå litt nærmere inn på det skjemaet når vi tar casen. Så, men bare, vi vil bare, liksom bare vise liksom visuelt her nå, i forhold til hvordan det skjemaet ser ut inn i VIMO, da, og hva ulike spørsmålsfraser som er med der.
Ja. Men etter den endre triggerne da, så det jo da snakk om eventuelt om man skal lære inn en ny ferdighet. Den har kanskje tilrettelagt i forhold til oppgavestrukturen, en har gitt en visuell oversikt, en har rammet det veldig inn, men så ser han at det fortsatt kanskje kan stoppe opp når ting blir vanskelig. Og da handler det kanskje om at det holder ikke bare med miljøtilrettelegging, men her må vi også kanskje trene inn ferdigheten og spørre om hjelp. Og da det på en måte det, det en ferdighet som vi kan lære han, som gjør det enklere for han å være i eller å takle utfordrende og vanskelige situasjoner. Og det eventuelt en spesifikk ferdighet som kan lære han å mestre denne situasjonen kanskje lettere da. Og der kan han jo da ta utgangspunkt i den sosiale kartleggingsskjema som også ligger i VIMO da, der det på en måte lister opp alle disse her 70 sosiale ferdighetene som Jed Baker gjennom sin lange praksis i jobbing med barn og ungdom med Aspergers syndrom har funnet ut at det de som oftest går igjen da, i forhold til det som de har vansker med, eller det som de synes utfordrende. Så der kan en på en måte bruke den da. Vi har endret triggerene, nå lurer vi på hva ferdighet vi kanskje kunne ha etablert for å gjort dette her, gjort at han ble mindre stresset, eller at han håndterte denne situasjonen lettere, eller at det ble lettere for han, så kan en da finne ut av hva ferdighet kunne vi for eksempel gitt og lært. Og her det egentlig bare en litt sånn der plansje i forhold til den innlæringsmetoden, men den jo på en måte i VIMO, den har vi jo snakket mye om på det webinaret i høst da, i forhold til at en forklarer, og en må vise, og en må øve på det i trygge settinger, før en eventuelt skal utfordre de i naturlige situasjoner da. Det liksom denne innlærings-metoden. Og den jo kjent fra andre, altså sånn som art for eksempel, som sikkert en god del kjenner til, altså så det samme konseptet, det med forklare, vise, trene og gjøre, på en måte som der. Og så handler jo punkt 3 i planen om da, å lage en forsterkningskartlegging, eventuelt i lag med eleven, og forsterke fram den alternative adferden eller sosiale ferdigheten. I stedet for å bli sittende passiv, når jeg er tilrettelagt sånn at oppgavestrukturen er god for deg, jeg har tilrettelagt gjort de tilpassingene som du trenger, men så ser jeg det fortsatt er litt vanskelig for deg, så nå har jeg lyst til å lære deg på en måte å spørre om hjelp, eller kanskje prøve selv om ting er vanskelig, og eventuelt at rosa og skryta og belønne i forhold til bruken av den ferdigheten da. Men sånn som jeg sa, jeg vet ikke om jeg sa det på forrige webinar og holdt på seg, men det er jo det at vi ser jo at det, i praksis nå, så bruker vi mindre og mindre denne delen her, fordi at vi ser at den der opplevde mestringen, kombinert med både ferdighet og tilrettelegging, har gjort at den har liksom ikke alltid hatt behov for punkt nummer 3, fordi det har vært veldig mye motiverende i seg selv at de faktisk får det til, eller bare det å få en ny strategi for å håndtere en situasjon som kanskje tidligere har vært vanskelig. Da. Få til en god samhandling med medelever, og så videre. Ja. Men så ser vi også at det har jo hjulpet det med å bruke elevtrening, og spesielt når man tar på ulike ferdigheter i forhold til det med Lego-based therapy, sant? At det har vært naturlig forsterkning via enten interesser, eller via inkludering, eller via oppmerksomhet fra andre medelever. Da. Og nå er det på en måte en ny nettside som er opprettet, som er at det eier det som, det er jo Daniel Legoff som står bak Lego-based therapy, men han har jo hatt en student som heter Gina Gomez, som holder til i England, og hun har jo hatt en nettside som ligger i VIMO, så The Bricks for Autism. Hun har nå gått inn i et samarbeid med en annen gruppe i forhold til Lego Foundation i Danmark, i forhold til å utvikle masse aktiviteter med fokus på inkludering, sosiale trening og mestring. Så hvis en går da på playincluded.com, så er det nå lagt en ganske stor nettside der med masse illustrasjoner, videoer og masse ulike aktiviteter hvor en kan trene på sosiale ferdigheter via lek og moro da, på en måte. Ikke nødvendigvis bare Lego, men også andre ting, og det er lagt for lærere, og det er lagt for foreldre, så det også ligger noen øvelser der som for eksempel foreldre kan bruke hjemme. Men det er liksom sånne enkle øvelser der en på en måte, en kan fokusere på en måte det å holde seg rolig med at du har 4 klosser som stritter hverandre, og så skal de få de klossene til dette ned som en dominobrikk, og så skal avstanden bli lengre, og til slutt så dulter ikke de borti, så de får det ikke til, og da i den situasjonen bare trener på det å holde seg rolig, eller trener på det å ikke få ting til, eller så det er utrolig spennende nytt prosjekt som er på gang nå, så kan du gå inn og se litt mer på det.
Og så den siste delen jo i forhold til disse her biologiske og fysiske faktorene. Da. Det der med at en må kanskje ta hensyn til, er det allergi, altså en mer stresset fordi en tett av pollen, altså er det noe sånt? Ja. I forhold til trening og avslappning, er det medisiner, har de en ADHD i tillegg, der det på en måte kanskje ikke stiller krav i den fasen, der kanskje medisiner er på virkning på vei ut. Det med søvn, vi vet jo at veldig mange barn med autismespektroforstyrrelse har og søvnvansker, som en av de store triggerene deres ofte. Og i forhold til mat. Ja. Vi vet jo også at veldig mange er selektive spisere, og kan være vanskelig og ha vansker i forhold til det med mat. Mm. Ja. Så det var liksom de punktene som er i planen. Da. Så da tenkte vi at, egentlig at vi skulle bare gå inn og vise hvordan vi på en måte prøver å legge det opp til bruken av Vimo, da. Og det er jo det at det sånn som nå har vi jo en gutt her som heter Jens, som er 10 år av Asperger syndrom. Og skolen rapporterer om at det er vanskelig for Jens å avslutte aktiviteter, og at alle overganger mellom fag, timer og friminutt kan være stressende for han. Han kan fort låse seg i sånne situasjoner. Og det hver gang vi får en sånn type case da, så blir jo da tankegangen våres, hva er triggerene til Jens? Og hvordan kan vi endre det med miljøtilrettelegging? Har Jens her en mangelfull ferdighet, eller trenger at vi læreren er nyferdig for å håndtere denne situasjonen? Trenger eventuelt Jens belønning for å bruke den ferdigheten i naturlige situasjoner? Og er det eventuelt andre fysiske eller biologiske faktorer vi må ta hensyn til som kan være årsaken til at han blir så stresset i disse overgangene? Så da tenker jeg at vi skal ta oss og gå inn i Vimo og så se hvordan jeg kan bruke disse her kartleggingsskjemaene da. Få litt teknikken i gang her. Bare småltok du mens jeg logger meg inn. Nei, for nå skal vi da se på hvordan man kan bruke disse ulike kartleggingsverktøyene for å få fram både Jens synspunkt og gjerne lærerens synspunkt og for at en kan finne mer ut av eller legge til rette foran da, at det blir bedre foran. Det er jo det som er at at i forhold til disse triggerene og sånt, da er jo at med å ha på en måte fokus på det, så kan en kanskje lettere også skjønne altså ulike disse situasjonene. Så det som jeg har lagt da, og noen det er jo ikke alle som på en måte kanskje nødvendigvis bruker disse her kartleggingsskjemaene og dokumentene på en måte i Vimo sånn slavisk og setter ting i system og legger det under leven sånn som vi kan opprette Jenser og sånn. Men mange bruker det uansett som et sånn der oppslagsverk til å kunne på en måte ha foran seg kanskje ulike møter når han sitter på en måte og har kanskje en drøfting eller en briefing rundt på en måte hvordan kan vi hjelpe han i denne situasjonen her. Så det som vi har lagt da, er vi har lagt et lite sånn der en observasjonsnotat, der en kan observere kanskje den konkrete situasjonen som er, enten i timen eller i friminutt eller ved overganger, og gjøre oss noen notater på en måte, hvordan reagerer han, hva var det vi krevde av han, og eventuelt komme med noen hypoteser og tanker rundt hva som kan hjelpe han i disse situasjonene da. Og så er det som sagt, så har vi også lagt et kartleggingsskjema med eleven, der det ligger på en måte bare litt sånn interesser, når har du kjekt, hva er du flink til, hva gjør du på når du er hjemme, treffer du venner, og hva liker du for eksempel på skolen, har du favorittfag, bare liksom for å bli litt kjent med med eleven, og hva er fordel og ulemper, og så at den går inn på noen av disse vanskeområdene og kanskje får han eller hun da, til å sette ord på kanskje hva som er vanskelig, eller kanskje vi kunne fått Jens nå til å sette ord på hva er det med overganger som gjør at ting blir vanskelig. Og så da har vi på en måte fått litt eleven sitt perspektiv, så kan den jo også ha en litt sånn drøfting selv i forhold til hva kan vi gjøre i denne situasjonen. Og da kunne du skrevet her da, det er at vi observerer store vansker i forhold til det med overganger. Alle overganger er vanskelig, han blir veldig stresset, og hvordan kan vi best mulig tilrettelegge for han i forhold til det. Og da begynner han jo her sånn i forhold til persepsjonsvansker. Kan det være noe i forhold til persepsjonsvansker som gjør at overganger er vanskelig for han? Og det kan gjerne være det
med lyd, sant? Altså, ja. Vi ser at de kan bli mer stresset ja. Av alt med lyd og lys, mm. og ved alle overganger, for eksempel mellom fag, eller mellom friminutt, mm. eller ja. Generelt, så er det jo kanskje mye lyd. Det mange som kanskje reiser seg opp, mm. drar på stoler, ja. Så flytter rundt seg, pakker sekkene sine, mm. Og at det kanskje det kan gjøre at det blir vanskeligere for ja. Å håndtere det da, at det er stresset. Og dette med hva heter det, nærkontakt, altså kontakt, at det blir kanskje litt dulting og at, ja, ja, berøring, altså, berøring. Og sånt. Mm. Mm, ja, at noen kommer borti. Ja. Det kan være på en måte mm. ting som gjør at overganger er vanskelig for han, og ting som man kanskje enda kan tenke på sånn i forhold til tilrettelegging. Mm. Mm. Kanskje han skal få pakke sammen før, eller... Ja, en minutt før. Ja, eller vente til ja. Det, sant? Etter de andre. Jeg har jo en, han går jo ikke ut i friminutter før de andre har gått mm. ut. Når andre de aldri har gått ut av gangen, da kommer han ut. Fordi det er såpass stressende og frustrerende for han å gå ut mm. i gangen, for det er for mye lyd, og folk kommer bort igjen, og så tolker han dette her veldig negativt også. Så det er jo kanskje en tilrettelegging. Ja. Så det i forhold til sosiale vansker da, altså er det noe... med disse overgangene, er det noen spesifikke sosiale ferdigheter han kunne ha, ha lært han, så har det gjort at disse situasjonene kanskje blir lettere for Jens da. Mm. Og det kan for eksempel være det å holde seg rolig, det er ja. Jo altså det, i situasjoner der han opplever mye stress. Mm. Be om hjelp, for eksempel. Altså, det. Ja, da kunne jeg sette her at det i forhold til å spørre om hjelp, hvis jeg ja. Setter på noe vanskelig, nå trenger jeg litt ro. Eller det å sette ja. Ord på følelse. Ja, eller så. Trenger han mer informasjon. Mm. Altså, vi opererer jo med de, noen opererer med de 7 H-ene, men vi opererer med de 11 H-ene. Mm. altså, har han nok informasjon ja. I forhold til hva han trenger for å komme seg gjennom denne overgangen, og hva skjer i enden der, sant? Altså, mm. ja. Mm. Og så er det sånn i forhold til kommunikasjonsvansker, det kan jo være beskjedene våre i ja. Disse overgangene kanskje kan være utydelige. Mm. De kan også kanskje ha blitt tolket bokstavlig, ja. At vi var ikke tydelige nok at vi ville at han faktisk kanskje skulle gjøre noe da. Og at han derfor, er passiv, eller at han derfor ble frustrert, for han, det er masse lyd, og jeg vet ikke hvordan jeg skal spørre om mer informasjon, jeg skjønner ikke hva du sier. Mm. Da er vi allerede inne på 3 ganske stressfaktorer som kan gjøre det vanskelig for han. Ja. Men jeg tenker når det gjelder altså vi, igjen, vi ser litt på Tina men når det gjelder det sosiale så finner, dette er jo bare litt utdrag fra, mm. men du har jo hele pakken til Jed som er et eget kartleggingsskjema ja, ja. Ja. Mm. Mm. Og så er det det med planlegging, sant? Altså han kanskje trenger hjelp til å planlegge den aktiviteten mm. kanskje helst kanskje trenger informasjon om ja. Hva som er egentlig neste aktivitet, mm. det ser vi jo at det jeg var på en skole for ikke så lenge siden, og der var det en lærer som hadde en overgang. Det var en dobbelttime, og så skiftet fra norsk til matte midt i timen der. Og så sa hun at nå, var hun hele tiden, nå skjer det et skifte, og så delte hun ut det på en måte etter Word-akter. Hun har lagt en tabell, og så sto det for seg matte øverst, og så sto det «Hent den boka», slå opp på den siden, begynn med oppgave 58. Og så delte hun den ut til alle elevene i klassen. Nå kan dere... se på lappen og begynne neste time. Og da bare tok alle den lappen opp, og så gikk de og fant boka og sånt. Jeg tenkte det var en utrolig bra plan i forhold til å takle den overgangen. Mm. Og hun brukte det på alle elever da, selv om man kanskje var mest rettet mot en der, men jeg tenker det var noe som alle egentlig benyttet seg av. Mm. Mm. Og det er noe med på en måte å lage en plan over aktiviteten, lage en plan over timen, og på den måten også forbereder den jo på de type endringene som kanskje som skal skje. Ja. Jeg bare tenkte å si, bare for, vi har funnet en som vi i hvert fall synes er en veldig god artikkel som er utgitt i Utdanningsnytt. Det skrev av en sette Verl Garrels, og så var det en Halvorsen. Marianne Halvorsen, ja. Som mm. går på det med eksekutive funksjoner hos barn med autisme og ADHD og Tourette for den del. Mm. Som handler nettopp om dette med planlegging, struktur, impulskontroll, arbeidsminne, selvmonitorering og så videre. Hvor viktig det er å gå inn og kartlegge den. Men den artiklen her, den viser veldig godt hvordan et barn uten diagnose og et barn med diagnose, hvordan hva som kan være vanskelig i en sånn skolesetting da, eller arbeidssituasjon hvor på en måte på et vis lett det er for den uten diagnose og hvor vanskelig det kan være på grunn av disse eksekutive funksjonene som ligger litt i diagnosen nå, da, at det skal være vanskelig med de ja. Mm. Bare, ja. En digresjon en liten digresjon
Ja, nei, så her ser han jo på en måte at det kanskje det er at han trenger en plan for teamen, han trenger kanskje en forberedelse på endringer, og han trenger kanskje en forberedelse og visuell støtte i den selve overgangen. Og så er det kanskje i forhold til, jeg vet ikke om det er akkurat noe sånn i den bolken i forhold til venner som trenger å være tilrettelegging her, men det kan godt være det der når man trenger hjelp til å endre det med tankesett for eksempel, sant? Altså han skal gå fra norsk til matte, og det kan være en utfordring. Og da tenker jeg at utenfor den kartlingen med triggeren, utenfor den casen nå, så ser han jo at den har jo krysset av ganske mange punkt som kan gjøre at disse overgangene er veldig stressende for Jens. Og da kan han jo ta utgangspunkt i dette når han på en måte har fått satt det litt i system, at ok, men da kan vi prøve det med kartlegginger, eller da kan vi prøve det med å sette inn tiltak i forhold til dette her, og se om at det kan hjelpe. I tillegg så har kanskje Jens også sagt noe i forhold til hva han synes er vanskelig med de overgangene. Og så har han jo da, som Ingeborg sier, at hvis en vil gå mer inn på om det er ferdigheter, for nå står det på en måte i kartlinger trigger at det kanskje Jens trenger en spesifikk sosial ferdighet, trenger en mer informasjon om hva den spesifikke sosiale ferdigheten kan være, så kan en da bruke dette her kartleggingsskjemaet der alle de 70 sosiale ferdighetene ligger. Og så til slutt da, så kan en, dersom en ønsker å bruke det, så ligger det da en atferdsplan her også, der en kan skrive for eksempel situasjonen, at Jens har vansker med alle overganger mellom friminutt og fag og aktiviteter, og at vi fra for eksempel da dags dato, at vi setter den inn, og så skriver situasjonen, og så kan jeg tenke, ok, vi tilrettelegger. Vi gir han en visuell oversikt over overgangene, vi prøver å redusere stimuli, vi forbereder den på endring, kanskje har noen timerer eller visuell støtte i forhold til det, at nå skjer det snart en overgang, at den får forberedelse på det. Og så lærer man kanskje ferdigheten å spørre om hjelp, eller det å sette ord på hvis ting blir vanskelig. Og så kan en for eksempel kanskje gi ros og skryt og sånt, hvis han klarer på en måte å si, du, nå ble det litt vanskelig på meg, nå kjenner jeg ikke stresset, eller nå ble det for mye lyd. Og så eventuelt å krysse av om det er noen form for biologiske eller fysiske faktorer han skal ta hensyn til. Og så på sikt så kan jeg gå inn igjen i dokumentet, evaluere eller konkludere med hvordan har dette funket. Har vi truffet på miljøtilretteleggingen? Har vi truffet på ferdighetene? Har vi forstått det som har vært gjort det vanskelig for Jens da? Ja. Og når det gjelder sosiale ferdigheter og redskap eller tiltak og teknikker man kan bruke i forhold til innlæringer, det så ligger jo det vi må på en måte. Men ellers så vil vi bare tipse også når det gjelder miljøtilrettelegging om den håndboken til Statped som heter informasjon og tips til lærere i grunnskolen om elever med Aspergers syndrom, som vi også synes er veldig bra i forhold til det med miljøtilrettelegging blant annet da. Så, og den også, ja, den ligger vel som en ressurs i Vimo, eller som et tips til hvor en kan hente hvordan en kan jobbe med det da. Og målet er jo at liksom, man skal legge litt innunder miljøtilrettelegging også, hva ulike typer miljøtilrettelegginger som kanskje som er på en måte anbefalt da, i forhold til barn og unge med autismespekterforstyrrelse, sånn at hvis en kartlegger noen triggerer, men lurer likevel på, ja, jeg ser triggerer, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skulle gjort det, så skal man prøve å legge inn litt tips under det da. Ja, men bare helt før, nå ser jeg noen 20-40, og vi må ha litt tid til spørsmål, men bare sånn, før vi gjør det, for jeg tenker litt det der nytten med å gå gjennom det med triggere og miljøtilrettelegging og det med sosiale ferdigheter, for nå, vi driver jo en foreldreveiledningsgruppe, hvor dere fikk tilbakemelding der på i forhold til hvordan, ja, du kan jo fortelle det selv, det er på å si. Det er noe med på en måte at det ikke er på en måte har fått litt sånn, brukt disse triggerene og disse ferdighetene, så var det mange foreldre som ga tilbakemelding på at det satte ting veldig i system, og at liksom sånn nå fra første gang til nå den femte gangen vi treffes, så sitter de der. Ja, for jeg ser jo helt klart nå at det triggerene her var sånn og sånn, og det er jo helt klart at hun trenger det og det. Ja. Så vi på en måte konkretiserer det sånn i den planen, sant? Altså, hva kan vi gjøre? Hva kan vi lære? Og hvordan kan vi på en måte gjøre dette motiverende i den naturlige settingen? Kan være en veldig strukturert og grei måte å se på de fleste problemstillingene på da. Og det ser man på en måte, jeg får tilbakemeldinger fra foreldre, at det synes de har vært veldig ryddig, og de på en måte ser ting noe mye lettere enn kanskje det de gjorde før. Ja, det blir litt tydeligere for dem på en måte. Ja. Ja.
Men ja, det var egentlig det vi rakk å si i dag. Altså, som sagt, hvis dere ønsker mer i forhold til Vimo og teknikkene og modellen som ligger inne i plattformen, så er det jo det webinaret fra høsten 2020 som dere kan se på. Ja, men vi åpner for en spørsmålsrunde hvis det er noen kommentarer eller noe dere lurer på utifra det vi har sagt i dag, eller andre ting i forhold til Vimo, hvis dere har vært inne og kikket på det. Når det gjelder mer det tekniske og abonnementsmessige, så er det han Øyvind Gribskår som kan svare bedre på det enn det vi kan, men ja, så håper jeg fyrløs hvis det er noe dere vil kommentere eller spørre om. Nei, så er det på en måte litt sånn, opp til hver enkelt om en velger å fylle det sånn slavisk ut, eller om bruker det litt som sånn hjelpemiddel, sant? Ja. Altså at en, men det er... Ja, det kan vi jo si da før, mens vi venter på eventuelt om det kommer noen spørsmål. Men det med disse kartleggingsskjemaene er jo det at per nå så er det vel sånn at du ikke kan, altså du må fylle ut alt første gangen. Men nå driver vi jobbet med at du skal kunne skrive inn noe, lagre det, og så gå inn og redigere senere på en måte. Men det kommer. Ja, Det er på en måte en sånn ting som vi må... For nå var det liksom det at du må eventuelt sette et punktum, eller du må fylle et hele skjema, og det har han kanskje ikke tid til, for hvis han ser på kartleggingsskjema med eleven, så er jo faktisk det ganske langt. Ja, det er det. Kanskje for langt i sånn sett, men da er det greit å kunne på en måte lagre det, og gå tilbake igjen og fullføre det på et annet tidspunkt, for eksempel, eller kunne gå tilbake igjen og redigere, hvis for eksempel en, oi, der misforstod jeg, hvis kanskje det han mente med det spørsmålet, og det å kunne bruke det litt, kanskje som et arbeidsredskap over lang tid, da. Ja. Så det... Ja. Det er sikkert ikke så veldig mye som kanskje var så nytt, men det er noe med på en måte bare prøve å legge litt tilgjengelig det som kanskje vi føler i vår klinisk praksis fungerer, da, og det som vi på en måte får tilbakemeldinger fra. Nå har vi jo en 4-dagers workshop som vi har en gang i halvåret, altså 2 ganger i året. I helsefondet. som på en måte, der får vi jo en del tilbakemeldinger og sånt fra de fleste skolene. Mm. Det var på en måte 130 som var med nå denne våren, er det våren med i nå, ja. Så da får vi jo litt tilbakemeldinger og tips fra deg også, og da er det jo sånn at vi må skal jo på en måte være et produkt som vi skal videreutvikle, så vi jobber på en måte hele veien med, og det er jo derfor det kommer litt inn sånne nye ting nå da, i juni. Ja. Så... Ja. Nei, det er, altså Vimo, altså det, plattformen, det er jo ikke noe, som du sier, Siv, det er ikke noe nytt. Altså jeg tror de fleste som jobber innenfor feltet kjenner til det vi har snakket om, altså teknikken og metoden. Men det er bare, vi håper jo at vi har satt i et form for system som vil gjøre hverdagen, kanskje spesielt for lærerne ute i en travel skolehverdag, litt enklere, at de kan gå inn i et digitalt verktøy på en måte og hente frem det de trenger. Så, men... Men det var stille her, gitt. Ser ikke at det... For dere må, altså, dere må jo da inn i chatten, sånn sett, for å stille noen spørsmål eller gi noen kommentarer hvis dere har noe dere lurer på. Men hvis ikke det er noe som stiller spørsmål, så er det jo bare til å sende mail til enten til Øyvind eller til meg og Ingeborg på noen av de tingene som eventuelt... Hvis dere har noen videreutviklingstips eller... Ja, da. Eller, ja. Roseris og hva det måtte være. Ja. Men da kan vi vel egentlig... Ja, nei, det ble helt stille her. Så jeg tror at hvis ikke det er noen spørsmål eller kommentarer, så tenker jeg at vi sier takk for oss. Vi kan vel opplyse at vi har som mål å få opp et nytt webinar gjerne i slutten av august. I hvert fall det er vi tanken. Med et litt annet tema, eller på en måte altså innenfor Vimo. Ja. Jeg vet ikke helt hva det skal gå igjen da, men vi må fundere på noe der. Så der også er det jo gjerne kommet med noe innspill på tema dere ønsker vi skal ta opp. Det kunne jo vært greit å få til også. Hva dere tenker på kunne vært lurt å ta opp. Yes, nei, men flott. Men da sier vi takk for i dag, og god helg. Så ja. Ses vi kanskje en gang. Ja, det gjør vi. En annen gang. Ja. Ha det bra.